Hei, nå skal vi se på etterkrigstiden i Norge, eller spesielt da gjenreisninga og etablering av velferdsstaten. Dette går under kompetansemålet «Gjør rede for velferdsutvikling i Norge på 1900-tallet og drøfte konsekvenser for menneskers liv». Jeg heter Jan Erik og er historielærer. Utgangspunktet for kan si, gjenreisning er jo forankret i det som kalles fellesprogrammet. Her ser dere Oslos ordfører Einar Gerhardsen tar imot kongen da, i juni 1945. Og i det så ligger det på en måte et samarbeid på tvers av de gamle politiske motsetningene. Og Gerhardsen nevner selv, altså i norske sinn er det skapt et fellesskap som ingen voldsmakt kunne oppløse. Det var ingen som spurte hvilket parti en tilhørte, eller om en var fattig eller rik. Hver god nordmann møtte med sitt offer, sin formue og sitt liv, og det ble iskaldt omkring den vesle flokken som gikk erobrerne til hånde. Det handler om at krigen på en måte visker ut gamle klassemotsetninger altså fra arbeiderklassen og kan si borgerskapet. Og når de da går i gang med freden, så forankres dette i det vi kaller fellesprogrammet. Det etableres først en samlingsregjering i juni 1945, men første valget gir Arbeiderpartiet rent flertall høsten 1945. Og i en lang periode nå så har Arbeiderpartiet flertall på Stortinget, og det er først i 1961 at den si, dominansen blir brutt. Men så kan man da trygt si at denne perioden blir kalt den sosialdemokratiske orden, for det er tross alt Arbeiderpartiet flertall på Stortinget som former samfunnet da. Det viktigste de første etterkrigsårene er jo selve gjenreisninga. Og det er da Einar Gerhardsen som blir statsminister, og med kan si, Arbeiderpartiet i spissen så blir staten en sentral aktør i næringsliv og for øvrig alt samfunnsliv. Og han sier noe sånn som at oppgaven for vårt næringsliv og all økonomisk virksomhet i landet er å skape arbeid for alle, og øket produksjon, så en gjennom rettferdig fordeling av resultatene kan gi alle gode kår. Og det skal vi se litt på etter hvert, altså hva som er på kjennetegnet med denne politikken. Da. Det er planer og prioriteringer. Alt er ikke like viktig. Og første prioritet er det å bygge opp landet etter krigen. Det er byer som er bombet, og Finnmark er brent, og en del ødeleggelser. Men det er også et stort behov for boliger og industri, og det er dette som blir da prioritert. Ideen er at de ønsker å skape og dele. Først gjenoppbygging, så fordeling av og utjevning av forskjeller. Og dette skulle gå på bekostning av forbruk og luksusvarer. Ord som stramme inn livreima. Gerhardsen selv var en måtalen mann, så han var på en måte symbolet på dette her. Og han skal også ha uttalt at ingen skal få kake før alle har fått brød. Så det ligger litt i dette her, og denne kan si, dugnadsjobben som alle nordmenn måtte bidra til. Det kjennetegnende økonomiske systemet er det vi kaller blandingsøkonomi. Og skal vi se litt spesielt da på hvordan det her er i praksis i Norge og kan si med Arbeiderpartiet i flertall. Det man legger opp til er kan si, en statlig regulering og omfordeling av det frie markedet. Altså myndighetene får lov på en måte, eller lar det private næringslivet på en måte få gode markedsbetingelser da. Men det er staten som på en måte regulerer og prioriterer hva
hva som skal på en måte være på det private markedet, og hva er det som er prioritert i Norge. I distriktene så var det veldig ofte at også private bedrifter for å på en måte opprettholde bosettinga da fikk statsstøtte. I tillegg så var det jo en statlig støtte til kraftproduksjon, altså elektrifisering av landet. Dette var jo en plan om å forsyne ulike industrier da, rundt omkring i landet med rimelig strøm. Men dette her hadde jo konsekvenser også for innlagt strøm i boligene. Og selve denne elektrifiseringen av jernbanenettet som skjer nå, at man går fra kanskje dieselmotorer da, til elektrifisert jernbane, det er bare et eksempel da, på hvordan staten la til rette for både industri og kommunikasjonsutvikling. En annen satsning er jo boligbyggingen. Og dere ser det bildet her er tatt i Finnmark i 1947. Midlertidige boliger i hovedsak. Og det blir etter et besøk da Gerhardsen har i Finnmark, så sier han noe sånn som at til en befolkning på 70 000 mennesker står det igjen vel 10 000 mennesker. Og det er da 60 000 av de som ikke har mot en permanent bolig. Så disse ødeleggelsene, det at krigen i seg selv gjorde at kjærestepar ikke måtte stifte familie, og at 1946 var det store rekordåret for antall fødsler i Norge på altså, i lang tid fremover. Så da ble det satsa på å bygge boliger, og det skulle skje gjennom det vi kaller den statlige husbanken. Og nå fikk vanlige folk, altså ikke noen luksusboliger, men mulighet til å låne penger til bolig og etablere seg til en, på en måte en lav rente, en kontrollert rente. Og utenfor Oslo og andre større byer så kom disse drabantbyene, som skulle på en måte være et sånt utstillingsvindu for det nye moderne Norge da. Her ser dere et bilde av Lambertseter, altså deler av Lambertseter, et maleri da. Det andre er jo industrisatsingen og samarbeidet. Og kanskje det fremste eksempelet er jo da etablering av et jernverk i Mo i Rana. Det handler ikke bare om selve kan si, industrien, men det handler også om hvordan hele samfunnet ble bygd si, ut fra sånne moderne prinsipper. Da. Og skulle være et utstillingsvindu for dette, sånn med det vi kaller sosialdemokratiske visjoner. Men det er også en del statlig eierskap som blir overtatt av tyskerne. En del halvferdige kraftanlegg. En rekke aluminiumsverk som tyskerne startet opp, og da eierandeler i Norsk Hydro, der nå staten blir kan si, hovedaksjonær i Hydro. I tillegg til annen virksomhet, gruvedrift, treforedling og andre ting da. Men det handler også om å satse på kan si, at, å gjøre tradisjonelle yrker til mer moderne industri. For eksempel innenfor sjøfart, skipsbygging, hvalfangst, håndverk, industri. Og det skjer også en type urbanisering og en sånn, altså om ikke annet skal skapes nye tettbygde strøk. Og da handler det om å skape arbeidsplasser der, altså å sysselsette folk. Et viktig kan si, virkemiddel er det vi kaller trepartssamarbeidet. Det handler om at staten, arbeidsgiverne og arbeidstakerne. Man tvinger mer eller mindre fram et samarbeid for å kontrollere veksten og for å hindre kan si, mellomkrigstidens store problemer. Altså full sysselsetting, altså alle skulle arbeide, og en optimalisering av produksjon og økonomisk vekst. Og arbeidsgivere og arbeidstakere måtte nå
samarbeide i større grad og hindre da konfliktene. Det skulle skape kan si, best for alle parter. Og når kan si, veksten kom, så skulle jo da velferden deles på alle, og ikke på utvalgte grupper. Så kommer det som heter Marshallplanen. Og Arbeiderpartiet hadde vel kanskje i større utstrekning enn det ble da, et ønske om å styre utviklingen mer. De borgerlige partiene var imot dette her, og spesielt når da Norge velger å motta Marshallhjelpen i 1947, så på en måte endres, eller det blir i hvert fall mer markedstilpasning da, og legger noen føringer for etterkrigstida. Gerhardsen selv var veldig skeptisk, fordi Norge hadde de første etterkrigsårene da, de hadde et ønske om et godt forhold til Sovjetunionen, og ville ha denne brobyggerrollen. Men den kalde krigen er under oppseiling, og det tvinger på til den norske neutralitetspolitikken. Og når Norge til slutt da, ender på NATO-medlemskap i 1947, så viser jo det her litt retningen i utenrikspolitikken. Og nå mottar Norge gaver og lån, gunstige lån, og gjorde da denne gjenoppbyggingen av landet langt raskere enn de ville gjort uten. Men i tillegg så legges det nå opp til at alle disse medlemslandene på det bildet her, altså, de må samordne sin økonomi og på en måte åpne opp handel mellom landene. Så du kan si at Marshallhjelpen bikker mer eller mindre da norsk økonomisk politikk liksom litt i en sånn internasjonal sammenheng. Sånn at det er mulig å handle med da, spesielt av disse landene som mottar Marshallhjelp. Nå skal vi se en film som tar for seg Marshallhjelpen og hvordan Marshallhjelpen ble mottatt i Norge. Dette er Hammerfest våren 1945. Rundt i Europa lå ruiner etter mange byer større enn denne. Europa kjørte ut for bakke. Utviklingen måtte stanses, ellers ville konsekvensene melde seg over hele verden. Det innså sambandsstatenes utenriksminister George Marshall. Han foreslo at USA skulle støtte Europa med mat og råvarer, så gjenoppbyggingen kunne komme over i et bedre spor. Et utarmet Europa var en fare for demokratiet og for Amerikas velstand. Da tilbudet om Marshallhjelp kom til europeerne i 1947, så fikk jo også den norske regjeringen dette på bordet, og de vurderte i første omgang at dette var ikke nødvendig for Norge å ta imot. Så til tross for alle problemene som norske regjeringen visste at den hadde, så ønsket de da å se an om de skulle ta imot Marshallhjelp. Norge forsøkte å forholde seg nøytral i den konflikten som var på gang mellom USA og Sovjetunionen. Det å skulle ta imot hjelp fra amerikanerne ville jo da bety å velge side. Men så ble den krisen mer alvorlig enn det regjeringen hadde sett for seg, så de gikk til slutt med på å ta imot hjelp fra amerikanerne. Det amerikanske senatet bevilget 17 milliarder dollar, og vedtok at nesten hver dollar skulle være en gave fra det amerikanske folk. De stillet bare én betingelse, samarbeid. Europeerne måtte opprette en egen samarbeidsorganisasjon. Da opprettet de OECD, og så skulle amerikanerne ha en representant i hver hovedstad, en egen liten administrasjon, som skulle følge opp bruken av Marshallpengene. Sjefen for Marshall-administrasjonen, William C. Foster, kommer til Fornebu.
Mr. Foster er i Norge for å samråde seg med den norske regjering og for å sette seg inn i landets økonomiske stilling. Dagen etter, statsminister Gerhardsen og handelsminister Brofoss kommer til Heftigvillan ved Frognerseteren for å konferere med Mr. Foster. Jeg skal være forsiktig med å bruke for sterke uttrykk, men det var jo en genistrek. For det første fordi at Marshallplanen ga velstand og til dels rikdom til et Europa som trengte det sårt, men samtidig var det også stor hjelp for USA, som dermed fikk folk å handle med. Vi fikk simpelthen evne til å betale amerikanerne for etter hvert det vi kunne kjøpe fra USA. Alt ble satt inn på å yte en hurtig og effektiv assistanse. Den alminnelige amerikanske kvinne og mann gjorde sitt beste for å dele fredens vansker med sine europeiske venner. Råvarer og kapitalvarer strømmet fra det amerikanske kontinentet mot østkystens havnebyer for å skipes til Europa. Marshallhjelpa bestod av for det meste varer som europeerne fikk. Det bestod av lån, og noe av det, den minste delen av det, var pengegaver. Norge fikk en rekke varer fra Marshallhjelpa. Det var matvarer som korn, som var nødvendig, og det var utstyr til landbruket, traktorer, det var utstyr til industrien. Norske fabrikker som har fått produksjonsmidler eller råstoffer gjennom Marshallhjelpen stiller ut, og blant annet ser vi en hel systue i virksomhet. Det som lages her er det som svenskene kaller BH. For Norge så hadde det den konsekvensen at man fikk mulighet til å gjennomføre en del av de planene som allerede lå der, som gikk på utbygging og modernisering av særlig av industrisektoren, som var blitt blinket ut av Einar Gerhardsen og hans økonomiske politikere som det helt sentrale for Norge, og det gjaldt å modernisere eksportindustrien. Og for å få til det, så ble Marshallhjelpa helt avgjørende. Dette er Mo i Rana. Her like opp under Polarsirkelen reises en av Norges største industribedrifter, fra landsende til landsende, kjent som Jernverket. Nye markeder har åpnet seg. Den britiske motorindustrien, for eksempel, har økt sin produksjon betydelig. I Tyskland har nytt materiell satt fortgang i gruvedriften igjen. Produksjonen er steget, og landet har fått en ny sjanse til å bli en skapende del av det europeiske samfunnet. Eneste gang hvor seierherren etter en krig skjønte at det å ta med seg taperne på utviklingen etterpå, og ikke isolere dem, var viktig for alle. USA var interessert i å ha et Europa som en partner, økonomisk og politisk, og ikke et Europa som lå med brukket rygg. Det var med å styrke båndene til USA. Det ble jo på en måte en del av propagandaapparatet som gjorde at her står vi landene i vest og samarbeider mot trusselen fra kommunismen i øst. Det var den første europeiske samarbeidsorganisasjonen som kom på plass etter 2. verdenskrig. Og senere så har jo det europeiske samarbeidet utviklet seg. Marshallplanen tenker jeg på med stor glede. På mange måter var et eksempel for hva man kan få til internasjonalt samarbeid, og på til rette tidspunktet.
Dette en, kan si, en moderne modell av det vi kaller den nordiske samfunnsmodellen, hvor målet personlig frihet, økonomisk vekst og sosial likhet. Og at midlene som vi nevnte tidligere, altså dette trepartssamarbeidet. Etter hvert skal vi etablere en velferdsstat, og det skal være en økonomisk styring. Skal vi se litt på denne økonomiske styringen og de andre elementene senere. Tanken jo veldig forenklet fremstilt, men tanken jo at den blå streken her, den viser kan si, konjunkturen i et fritt marked. Og målet her at man forsøker å jevne ut veksten. Det vil si at når det går dårlig, når det dårlige tider, så skal man bruke penger. Og når det går veldig bra, så skal man spare penger. Så man skal bruke penger når det dårlige tider for å stimulere, men man skal spare penger da, for å kan si, prøve å motvirke da, disse konjunkturene. I dag tar vi kanskje velferdsstaten for gitt, men det klart det skjer en del ting etter krigen. Men det jo sånn at velferd, altså tanken om sosiale reformer, det var forankret i Venstres politikk i regjeringstid, sånn rundt Første verdenskrig. Også etter da at Arbeiderpartiet kom i makta gjennom det som kalles kriseforlik i 1935. Og nå handler det om, men det kanskje først nå man har råd til det, råd til å kan si, ta overskuddet og fordele. Og tanken jo da at etter at gjenreisningen på en måte var etablert og unnagjort, så kunne man på en måte begynne å bygge ut velferden. Jeg skal bare vise noen eksempler her. Altså, du har for eksempel at staten sørger for utdanning, altså det et offentlig tilbud. Helsevesenet et offentlig tilbud, og omsorg, spesielt da i vår tid da. Og for å få til det så må man da gi trygder som barnetrygd for å stimulere til befolkningsvekst, og de som har jobbet lenge får nå alderstrygd, selv om det var kanskje begrenset det i 1957. Så det sånn at trygdeordningene kommer etter hvert nå som en del av denne velferdsstaten. Og tanken at det den sterke staten som tar inn skatter og avgifter og på en måte omfordeler da, slik at dette kan finansieres. Andre tiltak har jeg nevnt som Husbanken, men også for å skape eller gjøre mulig da, for at alle unge mennesker kan ta utdanning, så får man da statens lånekasse for utdanning. Og det klart, i denne etterkrigsutbyggingen av velferdsstaten så jo Arbeiderpartiet og sosialdemokratiet på en måte førende, men det også sånn at partier som Høyre og andre borgerlige partier, de slutter jo opp om vesentlige deler av denne velferdsstaten og vil ikke rokke ved den. I 1967 så kom da det som heter Folketrygden, som da var på en måte en samling av alle enkelte trygdeordninger. Og det ble jo da innført med Høyre sammen med andre borgerlige partier i regjering. Altså sikre inntekt og kompensere for særlige utgifter ved arbeidsløshet, svangerskap, fødsel, aleneomsorg for barn, sykdom og skade, uførhet, alderdom og dødsfall. Den sosialdemokratiske ordenen, eller Arbeiderpartiet, ved i flertall på Stortinget og i regjering, så kan man si at hovedtrekkene i denne perioden først gjenreisning, så handler det om en økonomisk styring, altså gjennom planøkonomi og staten som en sentral aktør, at Marshallhjelpen kan si, tvinger fram både sikkerhetspolitisk og økonomisk en sånn en vestvending, at trepartssamarbeidet mellom staten, arbeidsgiver og arbeidstakere sikret ro i arbeidslivet,
Vi vet at i lengre perioder nå så har Norge en 5% årlig vekst i BNP. Og spesielt da på 60-tallet så begynner kanskje norsk eksportindustri da, å eksportere til utlandet. Da blir det mer sentralt. Det perioden hvor vi får denne utviklingen av velferdsstaten, altså en tanke om at man skal få et sikkerhetsnett fra vugge til grav. Og dette inngår på en måte i denne som vi kaller den nordiske samfunnsmodellen. Nå er det tid for noen problemstillinger. Det som på en måte er viktig å vite er å prøve å forklare hva som lå til grunn for den sosialdemokratiske velferdsstaten i etterkrigstida. Men det er også viktig å ta stilling til om denne velferdsstaten, om den i hele tatt er bærekraftig i dagens samfunn. Jeg vil at dere skal begrunne disse svarene.